Nei, kanskje. Kanskje. Er det lov? Er det lov? Arrester meg, politi. Arrester meg. Kjører jeg for fort. Yo, hallo folkens, riktig god dag og hjertelig velkommen til en helt ny video av Forza Horizon 4. Det ser ut som dere elsker denne videoen her, og det synes jeg er fantastisk. Selv kan ikke jeg så veldig mye om bil i det hele tatt, men jeg synes det er kjempestas. Elsker å kjøre bil. Akkurat nå så har jeg kjøpt meg en helt ny Ferrari som dere ser her. 599X, ikke E-typen. Det tror jeg har penger til, jeg er fattig som bare det. Så vi må seriøst få tak i cash i dette spillet her. Og hva du vil nå? Kan du bare kjøre forbi da? Altså, i steke, altså hvis dere mister bilen der, klarer å kjøre forbi, så klarer du også. Men før vi tar å fortsette, så må du ta husk å legge en stor tommel opp, ta og så abonner på kanalen og trykk på bjella. Husk også å følge meg på Instagram og Snapchat. Join også Discord-gruppa mi, link finner du under i beskrivelsen. Og selvfølgelig, husk å kjøpe Nordavind-genser eller t-skjorte. Det er seriøst verdens feteste og mest portable merchandise, så finner du ut der. Ja, nei, men skal vi slappe forbi, eller? Skal vi ta og gjøre det? Ja, ok, greit da. Skal det være litt hyggelig? Eller skal det ikke være litt hyggeligere å spille her? Det gjør virkelig ikke det. Spurte jeg deg om hvor jeg skal? Bestemmer du hvor jeg skal? Nei! Nettopp! Men siden jeg skal være hyggelig i revyen her, så tenkte jeg at greit, da kan jeg i alle fall følge etter GPS-en her. Det som jeg tenkte å gjøre da, det hadde jeg tenkt å døse ut i denne bilen litt randre. Sånn at jeg er jo stor fan av å snakke bilen som jeg hadde i forrige episode. Fullt mulig at vi kommer til å... Altså, går det annet? Altså, skjer ikke at jeg prøver å rygge og skal kjøre andre veien din forbanna potet. Men som sagt, jeg er veldig glad i Aston Martin-bilen. Åh, shit! Det var sånn... Ok. Det var sånn bilen her var, ja. Det var veldig lett på gassen. Akselerasjonen her er seriøst insane. Men jeg skal ta med for en liten spin, og så skal vi ta og se om vi klarer å knuse fartsmåleren som er langt oppe i siden her. Så vi har et lite stykke å kjøre til. Så vi får egentlig bare ta oss og kjøre i gang. Så her har vi enda en. Nå har det selvfølgelig blitt vinter da, dere spillet her, og hva sier vi til det? Ja, det er jo kjempeglad i vinter etter vi her, folkens. Ja, da bare glem det å få nye rekorder på den der. Virkelig. Her går ikke det, her går ikke det, her går ikke det. Jeg kan jo ikke kjøre med en Ferrari i et vinterføre. Nei, vi må til garasjen, folkens. Vi må til garasjen, det går ikke. Vi må til garasjen. Kjøre offroad, kjøre offpist. Jeg orker ikke å hoppe på VDV-en. Jeg gidder ikke helt sittet lel i det hele tatt. Skal vi se her nå? Er det... Det er med trær, ja. Ha det godt av deg, og hyggelig å se deg. Altså, busker går an til å kjøre om småtrær. Det går an til å kjøre om medtrær. Nei, det går ikke. Det er helt umulig å kjøre om trær. Snowtire. Der vet du nylig akkurat det jeg skal ha i deg nå. Fint. Er det noe snowtire-greier, andre greier, tulletall her? Altså, hvis jeg har lyst til å spille bilspill, så har jeg selvfølgelig ikke lyst til å struggle med at jeg må skifte dekk, da. For det bildet her. Nei, jeg vet ikke helt om jeg bytta, ass. Jeg føler ikke ut som jeg er helt bytta i det hele tatt. Jeg drar meg baklengs i fuglekassa og kjører meg med kjøytorker, da. Hva er det gommelen, da? Ja, det er folkens. Ja, det kommer en ny episode med Forza Horizon 4. Mitt navn er bestefar Fredrik. I dag skal vi på kjøy med en helt ny Ferrari på vinterferie. Helt splitter nye Gorgonzale, fantastiske dekk, altså. Men altså, det går ikke. Det gjør ikke det. Her må vi kjøre sakte, ikke sant? Kan ikke ødelegge bilen her, nei. Kan ikke kjøre fort, det går ikke. Ha på vinterdekk, skjømmen sitter på veien. Neida. Her, kanskje? Kanskje? Er det lov? Er det lov? Arrester meg, politi. Arrester meg. Kjører jeg for fort. Batter jeg meg, mister bilen jeg her, og... Neida, fjern dere forbannet snøen og hater snø i spillet. Hvorfor er det snø? Hvorfor er det snø? Jeg kjenner en sann glede, folkens. Jeg håper å spille spillet her når det er vinterføre. Åh, det er artig å spille bilspillet. Når man kjører på vinterføre og greier. Hvor skal du ha nå, din jævla løk? Her er jo bare enda mer perfekt, da. Her er jo active offroad, da. Kanskje sitte enda bedre her enn vi har fått seg på veien. 12 seconds later. Nei. Politiet, ta meg. Hjelp meg. Beslaglegg førerkortet mitt. Jeg kan ikke kjøre bil her. Ja, nå er ikke lenge, folkens. Nå er ikke lenge igjen. 700 meter nå, så har vi... Så ser vi om vi får fartsbot eller ikke. Så ser vi om vi mister førerkortet, ok? Følg på nå, følg på nå, ok? Følg på nå. Det var dårlig, da. Det var dårlig, så jævlig dårlig. Kom igjen nå, klamp deg. Ta så høyt gir jeg, drit i giren. Høyre, kom igjen nå. Politiet, stopp meg. 157 km i timen. Det er en ny personal best record. Åh, jeg er syk. En hel stjerne.
Det er skuffende, ass. Det er seriøst skuffende. Nå føler jeg på skammen. Nei, altså, vet dere hva? Jeg skifter bil. Jeg gidder ikke Ferrarien. Orkid, gidder ikke. Dere er vinterfører her. Det er overhodet ikke laget for meg. Det er overhodet ikke laget for bilspill i det hele tatt. Så faen, jeg har ikke laget et eget spill som heter kjedelig bilspill på snøføre. Ta frem meg for Lasen Martin, da skal jeg overfor det går litt bedre. Det er sånn at dette er min favorittbil, og vær still, please, ikke skuff meg nå. Vær så still, da. Ikke skuff meg nå, bro. Kjør jeg på i alle fall. Jeg tenker det, siden vi har et event som er borte her som jeg har gjort for dritlenge siden. Altså, jeg tror jeg kanskje har gjort det for sånn 2-3 år tilbake, når jeg først liksom startet Forza Horizon. Jeg har spilt så mye av det helt opp, egentlig. Men det er et ganske så artig event, tror jeg. Nå er vi på G, nydelig. Sitter i alle fall litt bedre her, da. Merkant bedre, jeg også. Pent. Veldig, veldig pent. Morsomt. Nei, Ferrari, har dere morset av der. Altså, Martin er langt foran dere. Banya møkkabiler. Nei, ikke det, jeg sa det. Ferrari, ikke møkkabiler. Nei, vet du, det her er så episk. Jeg elsker dere siden her. Det er så episk. Altså, dere bittelille, dere lille tusetassen, der lille tistassen som står der, vet du. Se på konkurre mot dere flyet der. Helt sinnssykt. Ja, det er lattis. Det er lattis. Skikkelig lattis, så. Ok, jeg tenker vi bare tar bare og kjører på. Altså, jeg tenker vi bare tar og kjører på. Nå har vi fjernet dere forbundet vinteren nå. Det er det mest behagelige og det beste jeg vet om. Fjern dere forbundet vinteren og sånn. Gjør det. Men jeg aner ut på hvordan den er igjen da. Jeg aner ut, og det rister meg helt sinnssykt også. Men vi er i alle fall, vi er på G. Vi er på G. Checkpoint, 1000 meter. Den er grei. Den er veldig, veldig grei også. Du skjønner, det er en 90 grader sving her da. Ok. Mamma sitter. Kom igjen nå. Åh, herregud! Det var dårlig. Her er ille lenge siden. Bestemor på eventyr. Bestefarmen her. Der da. Altså, kan ikke vi ta oss og gi litt denne på? Kan ikke vi ta oss og gi på gassen? Slutt med den 90 svingen. Nå er det dullet der. Jeg liker ikke det. Jeg vil gi på. Jeg vil oppleve fart og spenning, for når jeg skal oppleve fart og spenning og få liksom det momentumet til å gå crazy bananas 360 no-scope på pedalen, da gjør jeg det med en gang, vet du. Kom igjen nå. La meg få det gi på, eller minst nå. La meg få ta det litt artigere jeg spiller her, da. Å, det er pent. Helt til det stygge dritten her, kjem. Kom igjen nå. Nei, altså, gir jeg på igjen, da gjør det hver sving! Altså, en ting er å gjøre det, en annen ting, da så begynner jeg å lære, da. Det er greit å feile, men lær av feilene, i det minste. Lær av feilene, og ikke gjør den feilen sammen med igjen. Det er greia. Ikke vær redd for å feile, men ta bare og lær av feilene, og ikke gjør den. Der da, slutt det på tull med skjermen min, la meg få til å kjøre bil i fred og ro her, når bestefar og Fredrik er på eventyr her. Nå skal vi ta og gi på. Nå vet jeg at nå er jeg på tid å gi på, for nå har jeg vært lenge nok i det der berg- og dalbane-bakken her. Barnebakken her, barneskirebakken her. Kom igjen nå, nå får vi lov til å gi på. Åh, det er herlig. Åh, det er pent. Det er veldig pent. Helt til dere tullet der kommer. Og så har jeg nok dere her. Ja da, bom er nok, eller? Ja, det var litt stage her. Det var ikke akkurat realtime av dere. Husk meg for den, liksom. Litt høyt gir, men jeg tenkte at det var greit det, for jeg føler at det er mye mer kontroll på bilen, for de svingene når jeg har litt mer gir. Og spesielt når jeg er så vild mann på gassen her også. Kom igjen nå. Jeg har bare lyst til å gi på skikkelig her. Men jeg er så vunglet, ass. Den er skikkelig vunglet. Det minner meg litt til å kjøre Bugattien, egentlig. Men det er fint. Det er pent. Let's go. Riktig nok så tror jeg på førsteplass. Jeg var på førsteplass her i 2 sekunder der. Nå andreplass, kom igjen da. Jeg nekter å tro på at jeg taper her. Ja da, jeg er først. Ja da. Jeg tror akkurat da. Det er så stagea. Men morsomt er det, hæ? Morsomt skal man ha det. Morsomt skal man virkelig ha det også. Kom igjen nå, gi meg 200 000 i cash nå, eller gi meg en skitbil som jeg aldri kommer til å bruke i mitt liv. Ja, det er greit, jeg er akkurat det samme. Ok, folkens, jeg føler meg demotivert, jeg føler meg leier meg for at det fortsatt er snø i dette skitspillet her. Da tenker jeg at vi prøver maxspeeden, skal vi se, let's go! Og kom igjen nå. Klarer jeg å få opp til 200-300?
2 og 76. Ok, det var ikke så veldig fort. Jeg fant det 2.96 før. Nei, men du gang, folkens. Nå begynner det å bli mørkt, og det er ikke bra i det hele tatt. Derfor tenker jeg vi tar oss og runder da med en gang. Jeg vil si tusen takk for å stoppe videoen. Hvis liten, så legger jeg en stor tommel opp. Legger en kommentar rundt kommentarfeltet. Abonner på kanalen min. Trykk på bjella. Og snakkes vi bare og snakker med en ny video. Ha det godt.